Jeg har lyst til å male ditt lite bilde. Du I byen, du har kjøpt deg en kaffe, og den har du lyst til å nyte ute da solen akkurat har tittet frem etter en lang regnværsdag. Det bare ett problem. Alle benkene, de våte. Med vårt produkt kommer du aldri til å møte på dette problemet igjen. Våre benker, laget av tre og metall, har et minimalistisk design og en dreiemekanisme som gjør det enkelt for deg å rotere vekk den våte sitteflaten og sette deg ned på en helt tørr benk. Vi har et mål om å få plassert ut flere benker her I Tønsberg og deretter andre kommuner. Vi har ikke bare en glimrende idé, vi ønsker også å være bærekraftig. Derfor produserer vi vår benk ved hjelp av miljøvennlige materialer. Vi Benifi. Hei! Det dere som Benifi? Ja, gutt. Og vi her for å bli.